så koset oss masse. Bada. Og så har vi fanget masse sjøspjern og sånn. Jeg liker meg her, fordi da kan jeg klatre opp veldig høyt uten å dette ned. Og så kan jeg zipline, og det er veldig, veldig gøy. Alle må ta seg en tur hit til Jettegryten. Vi skal bade, vi må bare manne oss opp litt, Anders. Vi liker våren! Grunnen til at vi er her i Telemark nå, det er at vi er på bryllupsreise. Vi har gift oss for 20 år siden. Oppe i Sogn går ikke ting så fort. Så vi forventer med 20 år å reise på bryllupsreise til Telemark. Det fineste sted i Telemark må være i Sommerland i Bø. Mitt favorittsted er Nordsjø Ferieland. Her har jeg badet, og så har jeg stått på vann tre. Nå har vi akkurat vært på Bok og Blues museet, spist god middag. Vi har fått dessert som er Stella, det er søsteren min, og vi har fått is. Vi har gått hele veien. De har vært superflinke, og vi har akkurat kommet opp.